I dag skal vi snakke om linseluksasjon. Hva er det? Hvordan oppdager du det? Og hva må du gjøre? Hvordan ser et normalt øye ut? Linsen sitter inne i øyet, like bak pupillen og regnbuehinnen. Den holdes på plass av tynne bindevevstråder og en muskel som kalles ciliærmuskelen. Netthinnen er en hinne med synceller som kler innsiden av øyet. Den registrerer synsinntrykkene fra lyset som kommer inn gjennom pupillen. Når lyset faller inn gjennom pupillen, sørger linsen for riktig lysbrytning, slik at lyset treffer netthinnen. For at du skal se skarpt, må lyset treffe rett på netthinnen. Hva er linseluksasjon? Linseluksasjon er en tilstand der linsene i øynene løsner og forskyves ut av sin normale stilling. Årsaken er at bindevevstrådene som holder linsen på plass ryker. Linsen kan løsne helt hvis alle trådene ryker, eller den kan løsne delvis. Ved Marfan-syndrom har man ca. 60% risiko for å få linseluksasjon. Det finnes også andre tilstander forbundet med linseluksasjon, og videre kan linsen løsne ved kraftig slag mot øyet. Hvordan oppdager du det? Synet blir uskarpt når linsen forskyver seg, fordi lyset ikke lenger treffer netthinnen på riktig måte. Noen ganger kan man se at regnbuehinnen skjelver, spesielt når man beveger øynene. Dette skyldes at regnbuehinnen har mistet støtten fra linsen bakfra. Diagnosen stilles ved at øyelegen først gir øyedråper som utvider pupillen, og dernest lyser inn i øyet. Ved linseluksasjon kan linsekanten ses i pupillen. Hva må du gjøre? Personer som har Marfans syndrom må gå til årlig kontroll hos øyelege. I tillegg til linseluksasjon har man økt risiko for andre synsproblemer. Hvis man opplever endringer i synet mellom kontrollene, skal man ta ekstra kontakt. Ved plutselige oppståtte synsforandringer, som for eksempel en svart skygge i synsfeltet, må man kontakte øyelege samme dag. Behandling. Ofte vil synsplagene som oppstår ved linseluksasjon kunne avhjelpes med briller eller kontaktlinser. I tilfeller hvor dette ikke er tilstrekkelig, kan man fjerne linsen og sette inn en kunstig linse.